endelig Ja. var bukken Bruse Ja. klar for et bade. Kjempebra. Det ville prøves skrive. Sklia. Første den var enda større enn En på... på bildet. Ja, den var enda større enn på bildet. Den kjempestore sklia. Ja, Nå må du lese videre. Nå må vi se. lang trappa. Ja. Første bro på Opp til til... troppen. Ja, så det er en lang trapp. Der er den lange trappa. Nå går vi helt opp der. Så ser du at de står i kø her for å komme opp trappa. Er det en ulv? Ja, Ja, et eller annet sånt. Der er en liten gakk i and. Og det er bjørn. Ja, enten ellers er det en bever. Se på halen. Se på. Bever. Jeg tror det er en bever med fin sløyfe Se på. her. Ja, se det. Ok, nå leser vi videre. Ja. Du først, lillebror, sa den mellomste bukken. Du kan vel gå først for en gangs skyld, sa den minste. Ikke noe krangling, sa den største. Minst først. Ser du det? Hvor bukkene henne? Ser du hvor de er hen? Alle ropte de, du må dusje, ikke uten badetøy, skrek de. Au, au, au. Døra inn til svømmehallen blir slengt opp. Åh, hva er det som skjer her? Er det noen her som går bak glasset? Hva er det for noe? Troll! Er det trollet? Det er så trollet. Det er et kjempestort, skummelt troll. Dus! Han står i dusjen. Har han dusja? Sa. Jeg tror ikke han har dusja, har han det? Ja. Der har det. Ja, ser ganske skjeten ut. Der står trollet. Unna vei, skrek trollet. Så tok det løpfart mot bassenget. Her kommer bomba! Splash! Og hopper opp i vannet. Ser du alle de andre dyra? De bare fyker ut av bassenget. Det store trollet som plasker oppi. Nå må du... Nei, ikke bla enda. Du må lese. Se. Hva står det her? Ja, en musefamilie. Familie. Ble... Bille. Slyt. Skyld. Skylt. På landet. Ja. Gammel. Gamle. Ja. Regnestyr. Ja. Et styr. Rett. Hør. Rote. Inn. I. Hateri. Nei, hverandre. Badehandle. HV var jo vanskelig. Ja. Og ei. Digger. Diger. Dag. Gjedde. Gjende. Lå. Sum. Ja, vanskelig ord. Det var litt mørkt der så Ja, det er mørkt og vanskelig å lese. Svimeslott inne. Inne på grunna. Ja, svimeslott inne på grunna. Gå til et lite lam. Du er slem, du. Du er slem. Bang! Bang, badeballen smalt. De 3 bukkene Bruse så alt sammen. Det er den dummingen som bor under brua, sa den minste bukken. Han som skal ta oss bestandig. Å nei, han kommer hit over oss, han mellomste. Han skal sikkert skli. Skal vi se hva som skjer. Hva kommer til å skje nå? Hva kommer til å skje? Se på trollet. Han stiller seg i køen. Trollet skyfler seg fremover i køen. Slipp meg fram, ropte trollet. Breker den minste bukken. Gjør noe da, brutter. Gjør noe da. Se på de så det dumme trollet som mesker seg inn i køen. Men før bukkene Bruse fikk gjort noe, kom den lille haren hoppende. Hun dro trollet i halen. Ser du det? Haren bare drar trollet i halen sin. Ser du det? Skal du lese litt? Hva står det? Ja, stopp! Stopp! Ropte hun. Og så der. Lese der. Det her Ja. ikke lov hever å være slem er. Nei, det er ikke lov å være slem her. Hva står det? Uff, da, sa trollet. Ja. Ja. Au, sa katten der borte. Nå er du flink å lese, Lukas. Nå ble jeg jammen redd, gitt, sa trollet. Vær ordentlig, eller så kaster jeg deg ut, sa haren. Så hva sa trollet da? Lese der. Ja, trollet bare finnet Flirte. firte og
Sunde. Snudde. Snudde Ja. seg mot de andre dyra. Ja, nemlig. Forresten Forresten Ja. så skal jeg ikke skli. Ja, ropte trollet. Jeg skal bare sitte litt under trappa. Er ikke det Trappa, lov? ikke Heller lov. nå. Ja, det kan jeg si. Heller nå. Da står de alle i køen, og ser du hvor de ser litt bekymret ut, alle sammen. Nå blar vi. Se hva Oi, som se. skjer nå. Hva skjer da? Ja. Stopp, ropte du. Nei, den. Hva er den? Har vi ikke lest den? Ja. Jo, den har vi lest. Den tror jeg vi har lest. Nei. Nå må vi bla. Trollet har satt seg under trappa. Bare kom, ropte trollet. Ikke bry dere om meg. Sklia er ledig. Dyr etter dyr ombestemte seg og ville ikke skli. Ingen av dem turte å gå forbi trollet. Bare de 3 bukkene Bruse sto igjen. Kom og se. Ser du det? Nå er det ingen andre i køen, det er bare bukkene som står der. Prøver. Feil. Ikke avsnikk dere unna. Ja, nei, nå har vi brukt 250 kroner, dusja og tatt på oss bukser, så ikke prøv deg, sa den største bukken. Vi skal skli. Gå da, lillebror, breket den mellomste bukken. Kom igjen, sa den største. Minst først. Ok da, breket den minste. Men jeg sier det jeg bruker å si, bare så dere vet det. Ja, ser du det? Nå skal den minste gå opp trappa. Hva kommer til å skje? Skal du lese? Ja, den mistige bukken Ja. gikk forsiktig mot trappa. Ja. Hypt Og og trippet opp trappa. oppover. Opp trappa. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Ja, Du sa det. sa det. Hvem er det som tripper i min trapp? Trapp, var det nå? Sa trollet. Det er bare den minste bukken Bruse som skal til toppen for å skli. Breket den minste bukken. Ok, hva sier trollet nå? Nå kommer jeg ta deg. skrek trollet. Og ta ikke meg, sa Ikke ta meg. Ikke ta meg. Ta heller broren min. Han er Mine strekk større og og ende med sterkere sterkere enn meg. Ja, så bra. Så Så gå da, gå da. Sa trollet. Ja, sa trollet, ja. Han fikk slippe forbi, så da gikk den minste opp trappa. Ok. Den mellomste bukken kom gående. Tripp, trapp, sa det i trappa. Hvem er det som tripper i min trapp, sa trollet. Og det er den mellomste bukken Bruse som skal til toppen for å skli, svarte bukken. Hva sier trollet da? Nå Kom, ta deg. ja, skrek trollet. Å, ta ikke meg, svarte den mellomste bukken. Ta heller storebroren min, han er mye større og sterkere. Hva sier trollet? Og så gå der, sa trollet. Ja, nemlig. Ja. Se på trollet. Boff, Boff. boff, boff. Med luft ut av nasen på trollet. Så da gikk den mellomste opp trappa. Se, der er den minste, som er helt på toppen nesten. Så begynner den mellomste å gå opp der. Nå, får vi se hva som skjer. Kommer den store bukken. Okay. Rett som det var, kom den største bukken i Bruse trampene. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Sa det. Hva sier trollet da? Hvem er det tripper mi bru? Ja, bru. Trapp, står det. Trapp, ser du det? Det er så trapp. Buller av trollet. Det er den største bukken i Bruse, sa bukken. Og den er litt større. De stekk trollet. Endelig, skrek trollet. Nå kommer jeg ta deg. Ja, bare kom du, svarte bukken. Så ser du det, da springer trollet etter den største bukken. Kom og ta deg. Springer opp trappa alle sammen. Trollet ville slåss. Ja, men bukken bykset videre oppover trappa. Njengsta. Hva sier trollet der? En naut. Skanner nagebein. Hva sier trollet? Jeg trollet. Hva står det der? Ja.
Hvor har du tenkt deg romtre? Ropte trollet. Hvor har du tenkt deg, ropte trollet. Så sier den store bukken. Opp for å si. Skli. Så. Ja, bra. Så klart, svarte bukken. Men det tør vel ikke du, din pingle. Det tør vel ikke du, din pingle. Ja. Hva sier trollet? Kaller du meg for pingle? Skrek trollet. Det skal du. Hva står det? Ingen for. Ja, der glemte du et ord. Det skal du få igjen for. Trollet stablet seg på beina og fulgte etter, så det knaket i trappa. Så trollet springer etter bukkene opp trappa. Hva kom til å skje? Oi, se her. Oi, nå rusher de nedover. Wow! Og så er det trollet som kommer og klatrer opp. De to andre bukkene var allerede på toppen. Den minste bukken akte forsiktig av gårde. Bæ! Så forsvant han inn i tunnelen like etter. Skled den mellomste bukken nedover. Bæ! Så han også borte. Bæ! Ja. Edda, bedda, buse. Trollet hakket truse. Ropte den største bukken. Han løp opp de siste trinnene og kastet seg utover sklia. Så er han ned over sklia. Hva kommer til å skje nå? Se på dette. Oi! Så er det trollet redd. Skal du lese? Ja. Trollet var rasende. Det pustet. Og peste. Ja. Og da det endelig kom opp. Ja. Deiset det ned i skia. Ja. Så hele trappetårnet svaiet. Så den kom seg opp, og så svaier hele den der sklia. Så det var en stor. Oi. De tre bukkene Bruse landet i vannet. Sklituren var superdyper, men nå måtte de komme seg unna, og det er litt fykende fort. Nei, vent, sa den største bukken. Jeg har en idé. Vi flytter på sklia. Så det skal flytte på den sklia der. Hva er det de skal finne på? I en fei løsnet bukken den store sklia nederst. De svingte den opp av vannet og siktet mot verandaen. Så de flytter på den her. De flytter den, ser du det? Og så der står trollet kjemperedd for å rushe ned sklia. Hva kommer til å skje nå? Se på trollet, renner ned og så løser jeg. Og redde. Trollet var allerede på vei, men de gikk sakte til å begynne med. Legg deg bakover, ropte den minste bukken. Da får du større fart. Trollet strakte seg ut. Og så hva sier trollet nå? Og lese. Hjelp! Gråt. Det går for bort. Det går for fort, ropte trollet. Men nå gikk det så fort at trollet ikke klarte å sette seg opp igjen. Det raste ut for bakkene, suste gjennom svingene og snurret gjennom tunnelene og gjorde et utrolig langt hopp. Se, så fikk han ut av sklia, ser du det? Trollet bare ropte trollet, så forsvant det ut i horisonten. Det forsvant ut gjennom vinduet, og borte var trollet. Hva er det den store bukken sier? Flate. Hæ? Hasta. Fista. Balli baby. Hasta la vista, baby. Ok. Oi, se nå, de selskap. Så glad de var. Ser du det? Selskap. Ja.
Nå ble det jubel i Bradeland. Dyra danset og sang og var glade. For endelig var de kvitt trollet. De satte sklier på plass, bada og hadde det moro langt på kveld. Sau. Ja, så er det de serverer mat og drikke. Som ser hva de sier. Bukkene Bruse redda oss, skrøt harene. De fikk bada gratis resten av året. Ja, se hvor gøy de har det. Nå har de selskap, og de har DJ Q, og ja, DJ Mømø heter han. Ok. Badeland. Skal du lese slutten her nå? Skal du lese? Og sier plaster. Ja, trollet har plaster på, og bandasje ved hele seg. Så sur han var. Ja. Ja. Skal du lese? Ja. Ja, så flink du har vært. I boken Bruse, billige, estra, fetre og fine den. Sommeren. Sommeren. Koste seg Ja. med fafler Ja. på stavler. Setra. Setra. Bare søndag Hver søndag. og med linje mellom Innimellom, ja. var det nede hos harene Og dørke tok. seg et bad. Ja, så de gikk på badeland og bada hver søndag. Så gøy. Eller vent litt. Nei, de var innimellom, og så spiste de vafler hver eneste søndag. Og så dustet troll bare sitter under bordet der og har masse bandasjer på seg. Dette her var flott, altså. Dette var fint. Der var det ferdig. Snipp, snapp, snute. Snipp, snapp, snute, så var badeturen ute.